Vi satt hun der, slipper litt. Den minste, vi pleier å ligge under, hun ligger under beinet til Tilla her, og så har hun orkesterplass til de bakerste plattene. Hva er det her nå? Hør! Veldig villa igjen da. Spiser og sover, spiser og sover, spiser og sover. Hva tror du da? Enten det, eller så blir det undersøkt. Du står i bilen. Gremlin, du skulle ikke være med inn i huset da. Du skulle på gata og hente, da hun kom ned trappa, så lukta sikkert at hun har vært ute og lukte rart og sånt. Hvordan dyr var det vi hilste på?